Hei sånn, mitt navn Espen Føgstad. I denne videoen her så skal vi se på det aller siste verktøyet i dette kurset her, og det er Graduated Filter. Det finner du her oppe. Tastatursnarvei, det er M på tastaturet. Og dette verktøyet her, det fungerer litt på samme måte som Radial Filter, som et nytt verktøy i Lightroom 5, og litt på samme måte som Adjustment Brush. Det vil si at når jeg trykker på denne her, så får jeg en del spaker nedover her. Disse spakene her lar deg påvirke hvilke endringer du skal gjøre på bildet ditt. Og når jeg lager en gradering, så vil den gå fra 100%, det over graderingen min nå, og hele veien ned til 0%. Det vil si at hvis jeg drager den nå, så vil den gå herfra og opp, så vil endringene jeg gjør her være 100%. Fra her til der, så vil de gå fra 100% til 0%. Så her skjer det en liten gradering. Jeg kan tilpasse den, jeg kan gjøre den større, jeg kan gjøre den mindre, jeg kan snu på den hvis jeg har lyst til det. Så la meg vise hvordan dette fungerer nå. Nå skal jeg gjøre en drastisk endring. Jeg skal ta exposure ned til -4, og det er jo ganske mye. Følg med hva som skjer da. -4, der. Da ser du himmel blir mye mørkere, men fra dette området til dette her, så går denne graderingen da fra 100% til 0%. Og det er mange forskjellige ting du kan gjøre her. Jeg kan for eksempel nullstille den, gjøre det svart-hvitt. Jeg kan hente inn igjen skyggeområder, eller gjøre det mørkere. Jeg kan forandre hvitbalansen, og så videre. Og det jeg har lyst til å gjøre nå. Nå skal jeg trykke reset. Jeg skal gjøre dette bildet her svart-hvitt, skal vi se. Sånn. Og så skal jeg legge til en sånn her. Nå har jeg lyst til å få himmel til å bli litt mer dramatisk. Så jeg lager en ny gradering, og den går her, og så går den hele veien ned dertil, skal vi se. En litt jevn gradering. Og så skal jeg ta exposure ned. Kanskje ikke så mye, vi må prøve oss litt fram. Kontrast, høyere opp, skal vi se, clarity, mer, og så skal jeg bevege denne her. Dertil. Her. Ok, så skal jeg lage en ny, og denne skal gå herfra. Og igjen, samme greien, mørkere. Ok, fint, jeg lager en ny inn igjen. Kanskje jeg skal gjøre det enda litt mer dramatisk. Sånn, og kontrast enda høyere. Ok? Her nede så har du Show Edit Pins. Nå vises de alltid. Du kan ta på Auto. Da ser du de her. Jeg har logget til 3 forskjellige graderinger. Flytter jeg musepeker nå, så forsvinner de. Og det er fordi den er på Auto. Hvis den er på Always, så vises det uansett. Hvis du har funnet ut at, ok, du har gjort en endring, men du er ikke helt fornøyd med den, så du har lyst til å endre den eller slette den, så må du inn her, trykke på den, for eksempel denne her, og så kan du bare begynne å jobbe med den akkurat sånn som du vil. Eventuelt, så kan du trykke delete for å fjerne den. Sånn, da er den tilbake. Og dette verktøyet her, det er ikke så mye mer rundt det. Her gjelder det. Og dette verktøyet her, det er ikke så mye mer rundt det. Her gjelder det å prøve seg fram og være kreativ. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av foto.no og utdannet.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.